Velkommen til Huskestue, spørreprogrammet som håper kombinasjonen av relativt enkle spørsmål og relativt vonde straffer skal føre til at vi får tettet kunnskapshull hos deltakerne våre, slik at de forlater programmet litt smartere enn da de ankom. Og denne gangen har vi en trio mange kjenner som raske menn. På det ene laget, Kalle Hellevang Larsen og Øyvind Rafto. Og på det andre, Anders Hoff, sammen med en som i hvert fall var rask i sin ungdom, nemlig Dag Otto Lauritzen. Velkommen skal dere være. Tusen takk for det. Takk. Anders, du har vært her før. Jeg har vært her før, vet. Hvordan gikk det? Det gikk superbra, for jeg var på det andre laget. Ja, ikke sant? Dårlig gjort å minne meg på det. Ja, så jeg føler jeg startet med ryggsekk i dag, men jeg er klar. Ja, men dere er jo erfarne. Dere har vært med før, i hvert fall du. Ja, i hvert fall du også. Ja, du er veldig erfaren. Mens Kalle og Øyvind, dere er ferske. Det er min første gang i Huskestue. Ja. Er det noe tema dere håper på å få i dag? Eller ikke få? Jeg håper ikke vi får fuglearter, for min del. Nei. Men jeg håper vi får kroppen. Kroppen, ja. Den er du god på. Jeg føler jeg har en liten greie der på gang. Er du så glad i kroppen? Nei, det er jo estetisk fint da, som ja. Regel. Å se på forskjellige kropper i forskjellige fasonger, og drømme seg litt bort. Men vi skal ta en rask titt på stolene dere sitter i. På den ene siden så har dere en panikknapp. Den kan dere trykke på en gang i løpet av spillet. Da blir spørsmålet byttet ut med et spørsmål fra deres egen favorittkategori. Og på den andre siden så er det en bøsseknapp som dere må trykke på av og til for å få lov til å svare. De har forskjellige lyder. Kalle sin er slik. Øyvind. Oi, den var lang. Anders. Oi, oi, du har sånn en lyden av en fe eller noe. Og Dag Otto. Det er deg. Er det meg? Ja. Det er dårlig. Hva var det igjen? Bra, hvor? Det må jo være når vi var... I Afrika eller et eller annet sånt? Sånn de sier i Afrika. Jeg tenker med masse dyr. Nei, du lokker på en okse i Montana. Vi har som vanlig to temaer som står for tur, og i kveld skal vi finne hull og forhåpentligvis tette dem for godt i kategoriene. Norske kysten og bokstaven E. Norske kysten? Ja, norske kysten, det er. Den er lang. Den er lang, vet du. Ja, den er veldig lang. Og viktig for oss, og bokstaven E er jo alt mulig som man kan spørre om, som begynner med E. Tema vi skal konsentrere oss om først er norske kysten. Norske kysten er hele 102.936 kilometer lang, hvis man inkluderer alle fjorder, bukter og de 239.057 øyene som tilhører Norge. Og det er liten tvil om at kysten og havområdene utenfor er viktige for oss nordmenn. Ikke bare har vi tjent store penger på olje og fiske, men rundt 80% av Norges befolkning bor mindre enn 2 mil fra kysten. Men har Kalle og Øyvind oversikt over stedsnavnene langs norskekysten? Vet Anders hva slags dyr som bor der? Og hva med Dag Otto? Har han god nok oversikt over fergetrafikken? Vi setter i gang vår ferd langs norskekysten med noen svært, svært enkle og grunnleggende spørsmål. Disse er da så enkle at det ikke blir poeng for riktig svar. Kun 2 minus dersom man svarer feil. Dere har 3 sekunder på å svare, og det er det første dere sier som blir stående som tellende svar. Vi begynner med Dag Otto. Hvor lang er Norges kystlinje i kilometer, hvis man også inkluderer fjorder, bukter og øyer? 102.316 kilometer, cirka. Altså, dette var jo på VB-en i... Ja, jeg vet det, men også begynte jeg å henge meg opp i de 239.000 øyene. Ja, men det var riktig, for det var 102.936 kilometer. Så det er riktig. Der ser du kanskje at han skjønner at han skal følge med på den videoen. Visste dere det? Ja. Ja, bra. Kalle, hvor mange øyer tilhører Norge? 480. Hm? Tilhører Norge? Ja, sånn. Åja, jeg tror det var utenfor norske kysten, men inkludert. Jeg glemmer jo alt du sier. Jeg sa det jo til og med. Jeg sa det første jeg sa var 480 da, så det blir jo det første. Ja, det blir det første. Nei, det var 239.057. Ja,
Såpass, ja. Det var jo litt så mange greier. Jeg, jeg følte ikke med på den videoen. Nei, det var den videoen da som... Så sa jo jeg det når du... Så sa du det også. Det begynte å tenke i øynene. Jeg repeterer. 139 000. Anders, ja. Hva heter den lengste fjorden i Viken fylke? Drammensfjorden. Nei. Den heter Oslofjorden. Ja, selvfølgelig. Den eneste fjorden jeg egentlig burde kunnet, kanskje. Ja. Noe som heter Drammensfjorden. Vikenfjorden. Vikenfjorden, Oslofjorden, er 120 kilometer lang fra Færder til Bunnefjorden. 120 kilometer. Øyvind, ja. Hvilken norsk kystby blir populært kalt Sild- og oljebyen? Haugasund. Det er Stavanger, Stavanger. Ja, men det var vel det første du sa, her var det Stavanger. Nei, Haugesund. Ja, men Sild er jo Haugesund. Ja, det er feil. Silla-festivalen. Silla, Silla. Ja. Ja, jeg kan ikke noe om Sild og olje. Det var kanskje dårligere enn... Nei. Ja, du... du vet jo at Silla... Silla, yes. Det er Haugesund. Ja, ja, de har Sild der, men de har ikke olje. Sild fra Stavanger, da. Det er godt også. Jaha. Hvilken side av båten er styrbord når du står akterut og ser fremover? Styrbord er høyre, babord er venstre. Det er motsatt. Styrbord er høyre. Hæ? Det er motsatt. Nei, det er riktig. Det er riktig. Ja. Hadde du stått bakover og sett bakover? Så, eller, ja. Kalle. Ja. Hva kalles en farvannskyndig person som veileder skip under navigering i kystfarvann? Los. Los er riktig. Anders, ja. Hvor stor del av Norges befolkning i prosent bor mindre enn 2 mil fra kysten? 80%. 80% er riktig. Hæ? Det var også på videre. Det var det han sa i start. Det var på videre. Veldig godt. Takk. Ja, det vet du alle. Bra jobba. Ok, Øyvind, siste i denne runden. Norge grenser til 4 mindre havområder. Nevn navnet på ett av disse. Kattegatt. Det var ikke brett. Jo. Ja, altså Skagerrak grenser til Norge, mens Kattegatt ligger under Skagerrak, som grenser til Danmark og Sverige. Ja, ja. Ja, ja. Lærte vi noe. Ja, meningen med dette programmet også skal lære noe, Øyvind. Det er absolutt det. Vi har kommet oss gjennom den første runden. Det ble -2 poeng på Dag Otto og Anders. Det ble -6 på Kalle og Øyvind. Og stillingen er da -2, -6. Langs hele norskekysten er det et omfattende system av fyrtårn som opp gjennom årene har bidratt til å lose utallige båter trygt i havn. Og for å sørge for at vi også kommer trygt i havn med neste oppgave, skal deltakerne våre prøve seg som fyrtårn. Beklageligvis så har det skjedd en lei feilkobling i disse fyrtårnene, som medfører at dere vil kunne få elektrisk støt dersom det blir svart feil. Jeg stiller geografispørsmål om norskekysten. Førstemann på bøsseren får fyr i lykta si og får svare. Svarer du riktig, får motstanderlaget støt. Svarer du feil, får lagkameraten støt. Og svarer ingen, så får alle støt. Dere har 7 sekunder på å svare. Riktig svar blir belønnet med 1 poeng. Vi må bare sjekke at det er strøm i tårnet, for eksempel hos Dag Otto. Det er strøm i tårnet. Det er det i hvert fall. Det var vondt. Her er første spørsmål. Norges eldste fyrtårn er plassert på Norges sydligste punkt. Øyvind? Lindesnes. Lindesnes er riktig svar. Det betyr at Anders og Dag Otto får strøm i tårnet. Lindesnes stammer fra gammelnorsk nese, der det er slutt på landet. Neste spørsmål. Hva er navnet på Norges lengste og dypeste fjord? Geirangerfjorden. Geirangerfjorden. Nei, det er Sognefjorden. Å, selvfølgelig! Jeg vet det! Den er 205 kilometer lang. Sognefjorden! 1303 meter på det dypeste. Det nordligste fastlandspunktet i Norge og Europa er på Kinarodden. Men i hvilket fylke finner vi denne odden? Dag Otto? Finnmark?
Det het Finnmark før. Ja, det heter jo... Det heter Troms og Finnmark. Ja, men det er jo Troms og Finnmark, men ja, så beklageligvis bytter de jo navn. Ja. Beklageligvis. Det er synd for Anders at de bytter navn, for da blir det strøm i tårn. Finnmark! Åh, mest jeg har stå og vente på det. Ja, det er så vondt. Det er helt svett. Ja, det er rett til skinnveggen. Hva er navnet på øygruppa som blant annet består av Austvågøya, Gimsøya og Røst? Anders? Faen, ass, det er jo Kristiansand der. Det er jo øygruppa som heter... To sekunder. Vestlefråga. Hva er det du holder på med for noe? Det er ikke noe øygruppe det er. Det er ikke noe øygruppe som heter det. Og svaret er langt unna det ved Lofoten. Ja. Røst. Så da skal Lagarde få strøm i tårnet igjen. Ja. Det var jo Røst, selvfølgelig. Her kommer neste. Ranger disse kystbyene fra nord til sør. Molde, Bergen... Du var ikke ferdig, jo. Nei, det er bare to til. Nå må du gjette. Er du helt ferdig? Jeg må løve hast. Ja. Så er det Bergen. Ja, og så er det Haugesund og Kristiansand. Neida, det var... riktig svar er Bodø, Molde, Ålesund og Bergen. Så det blir strøm i tål. Ja da! Fikk han der. Du fikk den? Jeg fikk den før du sa det. Hva heter veistrekningen i havgapet på Romsdalskysten, som i 2000 opp? Øyvind? Den har vi kjørt. Atlanterhavsveien. Atlanterhavsveien er riktig, med Storsteinsundbrua, den lengste og kanskje mest kjente. Jeg skal få strøm i tårnet. Ja, strøm i tårnet. Jeg sa også at Storsteinsundbrua er den lengste og kanskje mest kjente av disse. Ja, helt ukjent for meg. Meg også. En av verdens sterkeste tidevannstrømmer ligger i Bodø Kopp. Anders? Saltstraumen. Har du hørt om noen andre straumer? Nei. Men det er riktig. Yes! Veldig bra! Poeng på dere. Nei, jeg er imponert. I tårnet på Øyvind og alle. Jeg har hørt om strømmen, forresten. Fisker! Alle de norske fylkene har kystlinje, bortsett fra ett. Anders? Hva trykker jeg nå? Kom igjen! Oppland. Oppland, du gamle gode Oppland. Oppland med Oppland. Ja. Nei, det heter jo ikke det lenger heller da. Nei, å, det er vikerende greiene der. Hva heter det nå da? Innlandet. Innlandet. Innlandet heter det, så det var ikke poeng, men en liten karamell i tårnet til deg godt. Ja! Innlandet. Liten er i foten. Ja. Vi stopper denne runden der. Det ble 3 poeng til Dag Otto og Anders, 2 poeng til Kalle og Øyvind. Stillingen er nå 1-4. Ja. I denne oppgaven skal dere få betrakte vår lange kyst fra perspektivet til noen som kjenner kysten vår bedre enn de fleste, nemlig måkene. Vi har for anledningen fått laget 4 kystkanoner som vil forsyne dere med måkenes favorittmat, fiskeslo. Ekte måker ville sett på dette som en belønning, men for deres del så er det en straff, slik at dere lærer av deres feil. Jeg kommer nå til å stille spørsmål individuelt. Svarer du riktig, tjener laget 1 poeng. Svarer du feil, får du en salve fra fiskeslokanonen. Å, fyt. Vi skal begynne med Dag Otto, og her er det første spørsmålet. Hvilken fiskefamilie tilhører kveita? Torskefisk. Torskefisk, sier du. Skal vi se om det... Sava heller! Oi, sava heller! Hva skjedde? Den var vond! Fytt i katta! Midt i trynet! Er det livsfarlig? Er det livsfarlig? Det fucker som bare det!
det verste jeg har sett i sånn har måker det hele tiden da. Hæ? Sånn har måker det. Det er bare å svare riktig da. Ja, det kan du si. Hva er riktig da? Panikk. Nei, det var spørsmålet. Flyndrefamilien. Ja, flyndre, ja. Kveita. Ja, var det kveite? Selvfølgelig er jo flyndre. Jeg visste jo det. Ja, ok, Kalle. Hvis du føler at du svarer feil, så får du heller dekke deg litt til, eller noe sånt. Nei, da, bare sitt gjør som ingenting. Ok. Kalle, ja. Hva heter oljefeltet som ble offisielt åpnet i januar 2020 og er oppkalt etter en norsk statsminister? Ja, der har Kalle panikk. Panikk med ekkel. Det er jo Johan Sverdrup. Ja, det er Johan Sverdrup. Det er riktig deg, Otto. Ja, det var bra to panikknappene. Kunne ikke jeg fått det, da? Nei, men det var jo til Kalle. Kalle, du vil ikke ha det spørsmålet. Det svaret var Johan Sverdrup. Du skal få et spørsmål fra din egen favorittkategori, som er hus og hage. Ja. Ok. Det er Anders som har tipset om at det er din, at det er din favorittkategori. Du svarte på mine veiene. For du sa, han sa, gidder ikke. Du, er det gelé? Det er gelé, ja. Det smaker ikke fisk, ja. Man. Nei, det smaker bringebærgelé. Det kan ikke være så modet på bringebærgelé. Ja, bare vent, du. Her kommer spørsmålet i din favorittkategori, hus og hage. Et enkelt spørsmål derfra, som du da bør kunne svare på. Ok. Hva kalles et utegulv som ligger direkte på bakken eller lavt over terrenget, uten bærende konstruksjoner eller fundamentering? Det er jo... terrasse. Terra er jo jord. Men, nei, det er... skal vi se om det er riktig. Du måtte passe på trynet ditt. Nei! Jeg må ikke si det! Hvorfor sa du ikke det til meg? Fordi jeg fikk jo ingenting på seg. Jeg så hvor ille det kunne gå. Det der er jo for bolt. Her kjente du det? Ja, ja. Ja, du skulle jo... Men, hva er riktig svar da? Nei, platting. Platting? Platting, ja. Ja, selvfølgelig. Vi fortsetter. Hæ? Anders? Nei. Anders? Nei. Flo og fjære er et uttrykk som betegner vannstanden i havet, men hva vil det si at det er fjære? Det er tidevann, da er vannet nede. Det er lavvann. Det er lavvann, ja. Det er riktig. Tidevann. Det ble en veldig lang tankerekke. Ja, ja, jeg ble så redd. Takk skal du ha. Det var veldig bra. Jeg husker ikke. Øyvind, hva er navnet på den mest berømte og historisk betydningsfulle kystruten i Norge, som kom i gang i 1893? Hurtigruten. Hurtigruta, sier du. Det er riktig. Neste oppgave. Dag Otto, du skal få høre en lyd. Ja. Og jeg spør, hvilken kystglad person hører vi her? Ja, det er jo han der. Erik By. Erik By. Ja, det er riktig. Jeg knytter seg i maven. Kalle. Hva var navnet på oljeplattformen som kantret i Nordsjøen 27. mars 1980? Hold kjeft, nå er vi tre år. Da et av plattformens ben ble revet av i høy sjø. Gullfaks A. Satan! Det svir, ass. Det svir, ja. Absolutt å leve med, men det er vondt. Alexander Kielland! Alexander Kielland! Alexander Kielland! Ah, ja. Fy faen, ass. Nå er jeg så nervøs. Anders! Ja. Hva var navnet på tankskipet som fregatten KNM Helge Ingstad kolliderte med i Hjeltefjorden utenfor Bergen 8. november 2018. Altså, jeg skulle ikke si Ingstad, jeg skulle si liksom, han krasja med. Ja, det er jo like viktig som Ingstad. Kom igjen, svar! Skrukketrollet. Skrukketrollet, sier du. Jeg bommer, dusse! Det er å bomme! Jeg ligger på meg litt!
Jeg bare hørte det smalt dager da. Å, det dogger i det her. Hva heter den jævla båten da? Sola. MT Sola TS. Var det så lett? Ja, Sola heter den. Øyvind! Hva heter Jon Michelets romanserie i 6 bind om de norske krigsseilernes innsats under 2. verdenskrig? Veldig kjent. Krigsseilerne. Krigsseilerne. Vi får se om det blir riktig da. Og mitt hjerte. Ja. Brutalt, ass. Nei, det var en sjøens helt. Sjøens helt? Ja. Det ble i denne runden 2 poeng til Dag Otto og Anders. Det ble 1 poeng til Kalle og Øyvind. Stillingen er 3-3. Nå skal vi straks ta en liten pause, men i dette programmet så har vi ikke bare som mål å avdekke kunnskapshull. Vi skal også tette dem. Derfor skal vi nå repetere litt med mulighet for å få poeng. Så Dag Otto, hvilken fiskefamilie tilhører kveita? Flyndre. Flyndre er riktig. 1 poeng. Kalle, hva heter oljefeltet som ble offisielt åpnet i januar 2020? Johan Sverdrup. Yes, det er også riktig. 1 poeng. Anish. Hva heter den lengste fjorden i Viken fylke? Oslofjorden. Oslofjorden er riktig. Og til slutt, Øyvind, hadde du akkurat her nå. Hva heter Jon Michelets romanserie i 6 bind om de norske krigsseilernes innsats under 2. verdenskrig? En sjøens helt. Yes, det er riktig. Det betyr at stillingen er 5 poeng til Dag Otto og Anders, minus 1 til Kalle og Øyvind. Vi tar en liten pause, og når vi kommer tilbake skal det handle om bokstaven E. Vi ses. Velkommen tilbake til Huskestue. Vi har så langt kommet oss gjennom temaet Norskekysten, og stillingen er 5 poeng til Dag Otto og Anders. Sterk ledelse over Kalle og Øyvind, som har minus 1 poeng. Men ingenting er avgjort, for vi har en del igjen, og da skal det handle om bokstaven E. Bokstaven E er den 5. bokstaven i det latinske alfabetet, og tilhører den gruppen bokstaver vi kaller vokaler. I løpet av den kommende halvtimen vil vi stille deltakerne våre en rekke spørsmål, og alle svarene begynner på E. Det kan altså dreie seg om alt fra elting til elveblest, enhjørninger og espenekbo. Men hvilke byer og land på bokstaven E kjenner Øyvind og Kalle til? Har Anders oversikt over nålevende og historiske skikkelser på bokstaven E? Og hva med Dag Otto? Vet han forskjellen på Eufrat og Eufemia? Ja, vi skal tilnærme oss bokstaven E ved hjelp av en ordtennisdøbbel. Jeg vil be om ord som begynner på E fra ulike kategorier. Hver enkelt skal da etter tur og innen 3 sekunder si et ord. Vi spiller etter utslagsmetoden. Det betyr at svarer du feil eller går utover de 3 sekundene du har, så er du ute. Da er det bare én igjen på laget som må snakke av hver gang. Og det laget som først har begge ute, får 2 minuspoeng. Du kan begynne med serven i første runde, Dag Otto. Vi starter med guttenavn på E. Og vær så Einar. God. Erik. Emil. Espen. Erik. Nei. Har ikke det vært sagt? Jo. Faen, hvordan det blir sagt? Ja, nei, da var du ute. Jeg beklager. Det ble, hvilket navn fikk du sagt? Erik. Ja, du sa det 2 ganger. Så sa Einar. Gjorde ikke det? Nei, jeg sa Erik. Han sa Erik. Ja. Du sa Erik 2 ganger. Kalle, du kan fortsette guttenavn på E. Erdogan. Erdogan? Statsministeren i Tyrkia. Kom igjen da! Eirik. Endre. Eskil. Ellis. Det er ikke lov! Det er ikke lov! Ellis? Vanlig engelsk. Ikke bruk tid på det, bør svar. Esta. Espen Esta. Nei! Gjør det!
Det er 2 poeng minus på Dagotto og Søren. Ja. Det var med som rotet det til først. Da er det Kalle som skal begynne å serve. Vi skal til en annen kategori. Det har blitt litt varmere i trøya. Vi skal nå ha land på E. Vær så god, Kalle. Estland. Egypt. Dagotto, det er ikke deg. Det er ikke... Ta meg da. Egypt. Etiopia. Ecuador. Esteban. Jeg skal bare si det så falt meg inn. Du er ut. Esteban, ja. Anders, du fortsetter. Eritrea. England. Eufrat. Er det ikke det noe som heter det? Det er en elv og ikke et land. Da er det en på hvert lag ute. Da er det duell mellom Anders og Øyvind. Og det er Anders, nei, Øyvind som skal fortsette. Vær så god. Elfenbenskysten. Ecuador? Det er sagt. Det er sagt? Mm. Da blir det 2 nye minuspoeng. Nei! Anders. Nei! Hvorfor er det så dårlig på dette her? Jeg vet ikke, det er meg som... Men det er jo Øyvind som er... Øyvind er helt god i dette her, da. Ja. Øyvind er helt konge. Jeg har lekt det i bilen på vei til hytten. Ja. Det er ikke så mange land som begynner på E. Det er England, Estland, Egypt. England? Ja, det ble sagt. Ecuador, Etiopia, Elfenbenskysten, El Salvador, Eritrea, Ekvatorial Guinea og Eswatini. Det var derfor jeg ikke kom på et jævla til. Eswatini er det nye navnet på gamle Swaziland. Åh, Eswatini. Ja, det er siste runde. Og fordi bokstaven E er den mest brukte bokstaven i språket vårt, skal vi da understreke hvor viktig den er ved å undersøke hva som skjer hvis dere ikke får lov til å bruke den. For du skal fra nå bare si ord som ikke har E i seg. Det er Øyvind som skal begynne å serve. Ja. Klar, ferdig, vær så god. Hår. Bil. Kalle. Hopp. Kjøkken. Nei! En gang. Så dårlig. Nei, for klipp panikk. Åh, tenkte det. Ikke det akkurat som er det. Så dårlig. Ok, vi fortsetter. Øyvind. Mjau. Sag. Kalle. Hapsang. Hapsang. Det finnes milliard ord. Det er så rart. Det er det bare Dagotto og Øyvind igjen? Og det er Øyvind, Dagotto som fortsetter. Vær så god, Dagotto. Snus. Mast. Romp. Jeg glemte pen, men promp. Det er promp. Jeg tror ikke si rumpis. Det er helt umulig å finne på. Jeg ble helt svett. Det var sånn jeg satt og tenkte. Jeg tenkte, har du ikke hørt om rom? Luff, luff. Jeg tenkte luff, og så sa jeg kjøkken. Jeg satt og luff. Luff, luff, kjøkken. Det kommer jo på alle lager. Jeg var så fornøyd med å fylle på mye ue. På at det var nede. Det har blitt -4 på begge lag. Stillingen er nå -5 til Kalle og Øyvind. 1 poeng til Dagotto og Anders. Dere sitter kanskje og lurer på, skal dere ikke snart ha en oppgave med ballong? Jo da, den kommer nå. Og i kveld så har dere fått utdelt ballonger i form av noe av det mest næringsrike man kan spise på bokstaven E, nemlig egg. Førstemann til å trykke på bøsseren får svaret. Svarer du riktig, vil eggene på motstanderlaget utvide seg. Svarer du feil, vokser egget til lagkameraten din, og svarer ingen, vil alle egg vokse. Hvis egget ditt sprekker, er du ute, og det laget der begge eggene først sprekker har tapt og mister halvparten av de opptjente poengene i denne runden. Vi setter i gang. Her kommer første spørsmål. Hva heter matretten som er det franske ordet for snegler? Dagotto? Escargot. Escargot er riktig. Poeng på dere. Større egg på Kalle og Øyvind. Kommer neste. Hva er navnet på det enorme myr- og sumpområdet i det sørlige Florida? Du har sett på alligatorer der, Dagotto. Ja, jeg har det. 2 sekunder. 1 sekund. Hva sier du? Ja,
Nei, det er feil. Klager. Du stod helt sikkert. Større egg på Anders. Hva er det hele? Jeg større egg. Everglades. Everglades, ja. Kjøren er jo helt ulogisk. Hvilken betegnelse er vanlig å bruke om bøkene etter Matteus, Markus, Lukas og Anders? Evangeliene. Evangeliene er riktig. Hva jobba? Poeng og større egg på Kalle og Øyvind. Det er altså Matteus, Markus, Lukas og Johannes. Matteus, Markus, Lukas og Johannes. Hva er betegnelsen på et foster i tidlig stadium av et... Anders? Embryolium. Det er ikke så langt unna. Ja, men det er jo det. Det er jo det. Omtrent. Ja, omtrent, ja. Ja, hva er det da? Embryo. Embryo? Ja, men altså, et embryo, flere embryolium. Han stokka et par bokstaver. Nei, det er jo helt... Altså. Nei, men det er jo ikke riktig. Nei, nei, nei. Hæ? Men se på det vakre embryolium. Han sier jo ikke det. Det er kjempeværet. Du pleier å si, se på det vakre embryo. Du pleier ikke å si det heller. Hva heter Tesla-grunnleggeren Musk til fornavn? Kalle? Elon. Ja! Større ballong på... Nei! Anders og Togge. Du har en til! Det er inne med plomma! Er det sant? Ja! Nå ble jeg skikkelig glad. Det er plomme inni her. Her kommer neste spørsmål. Hva er navnet på den sorte teen som er oppkalt etter Charles Grey? Nei, det er jo lett! Anders! Earl Grey. Earl Grey er riktig. Ah, yes! Yes. Glemte bokstaven. Riktig, og større egg på Kalle og Øyvind. Oh, du, du. Oi, oi, oi! Øyvind er ved plomma. Hva er det franske navnet på vann fra Köln? Hva fra? Øyvind? Hva sa du? Vann fra? Köln. Köln. Köln? Ja. De... Eau de Cologne. Som blir større egg på Kalle. Hvorfor det kan sprekke? Åh, det er fælt. Åh, det er fælt. Det er godt å være den eneste som ikke har fått skallet knekt. Ja, det har vært litt stygg med det, da. De første menneskene i verden, ifølge norrøn mytologi, var Ask og... Anders? Embla. Embla er riktig. Ja! Større egg på Kalle og Øyvind. Kjempe. Det fikk jeg! Det er helt sykt. Hva heter verdens høyeste fjell? Anders? Everest. Everest, ja. Mount Everest. Det fikk ikke gjort. Godt jobba! Det er verre å sitte ved siden av. Hva er navnet på bygningen vi ser her? Anders? Jeg ser ikke bygningen på Dag Otto. Ta med bolla det. Empire State. Nei, nå jukser du deg! Ta til juks. Det blir dobbelt luft på Dag Otto og Anders. Nei, det er ikke min skyld! Jeg hadde ingenting inni! Du hadde det, men begge sprakk på en gang. Ja, jeg hadde det. Du hadde det. Å, fy fader, det er plutselig kjempehjem. Jeg fikk jo for å få tjent. Ja da. Hvilken biologisk betegnelse blir brukt om hvordan ulike arter endrer seg over tid? Øyvind? Evolusjon. Evolusjon er riktig. Så enkelt til deg. Og større egg på Anders. Nei, nei, nå er det kjøpt. Nå er det kjøpt. Der sprakk den, Gitt. Det gikk godt. Jeg klarte ikke å tenke mer. Jeg gikk hjernen bare fullstendig. At Dag Otto og Anders får halvert poengene sine i denne runden. Får da 3 poeng. Mens Kalle og Øyvind sitter igjen med 5. Og stillingen er nå 2-2. Nå skal det handle om lyden av bokstaven E. Jeg kommer til å spille en rekke lydklipp som alle har en tilknytning til bokstaven E. Og det er opp til deltakerne å finne ut hva denne linken er.
Og for å sørge for at deltakerne våre skal være på hugget og er villige til å strekke seg så langt som mulig for å svare, har de fått på seg elastiske strømper. Første mann til å blåse ut lyset foran seg får lov til å svare, og svarer du riktig får laget ett poeng. Da kjører vi på. Her kommer første spørsmål. Hvilket fornavn har denne personen? Jeg vet ikke, men jeg er jo her først. Jeg skal sette meg opp med et godt lys. Anders? Else. Else er riktig. Neste. Ja. Hva slags type strøm synges det om i låten vi hører her? Øyvind? Elektrisk. Elektrisk er riktig. Nå får du et spørsmål til. Hva er fornavnet til mannen vi hører her? Da kom det litt mindre mens når jeg vaks noe grevlig nå de siste årene i Molde. Og så altså i Molde så kom jeg tilbake igjen. Kalle? Erling. Erling er riktig. Ja! Hvem var det? Erling Braut Haaland. Hørte ikke. Jeg klarte ikke. Jeg trodde det var en tysker. Ja. Jeg skjønte ikke språk du var. Hvilket dyr på engelsk skal vi frem til her? Ja. Eagles. Eagles er riktig. Herregud. Jeg hadde sagt Hotel California. Ja. Hvilket dyr forbinder vi med denne lyden? Kalle! Det går jo ikke an! Du klarte jo det! Du er elendig. Jeg begynte lenge før. Nå må vi kjerpe. Jeg begynte lenge før. Der gikk bordet nærmere. Ja, de gjorde det, for nå er jeg... Jeg har satt bordet så langt. Nå skal vi sette det her. Jeg kommer til å klare det. Nå skal vi høre en person som ikke har angret. Hva het vedkommende? Oi, den! Bra, det er godt, da! Edith Piaf! Ja, det er greit du skal få for den. Kjære Gretten igjen! Nå var det jo helt borte. Jeg er ikke fort der borte. Nei, det er jo nesten jo et halvt poeng, men nei, det var, vi har dessverre ikke halve poeng. Endelig fikk jeg lov til å gjøre noe. Ja. Hva hører vi lyden av her? Her. Ekko. Kalle, ekko. Ah! Altså! Se hvor langt dritt er, da! Ser du, Anders? Vil det stå utenfor kanten litt? Se, bordet mitt står en halvmeter ute, jo! Du var tom for luft. Bordet er jo inntil! Nei, det er samme avstand på han som han som han. Resultatet i denne runden ble 7 til Kalle og Øyvind, 3 til Dagotto og Anders. Stillingen er nå 9-5. Lattelig! Ja. Vi er fremme ved den aller viktigste oppgaven, som også avgjør hvilket lag som vinner kveldens konkurranse. Det er nemlig eksamen. Denne gangen har dere mulighet til å tjene poeng på motstanderens kunnskapsmangler. Når jeg stiller spørsmål, skal Dagotto og Kalle skrive det de tror er riktig svar på tavla si. Anders og Øyvind skal satse sin valgfri andel fra lagets totale poengsum på at Dagotto og Kalle svarer feil. Den summen vil dere da tjene hvis svaret er feil, eller tape dersom det er riktig. Det kan jo lønne seg å prøve å tyde ansiktsuttrykk og kroppsspråk hos motstanderen, og for den andre å ha pokerfjes. Fordi det er ganske lave poengsummer her i dag, så skal dere få 20 poeng ekstra hver på begge lag. Så Dagotto og Anders har 25 poeng å rutte med, mens Kalle og Øyvind har 29 poeng å rutte med. Er det dårligere enn det pleier å være i dag? Ja, ja, ja. Har det vært så lavt? Hvorfor det? Jeg føler vi har fått til masse her i dag. Jeg synes jeg har vært skikkelig god. Ja, men du skal holde på den følelsen. Ja, det er viktig. Da begynner vi. Dere har 7 sekunder på å svare fra spørsmålet er stilt. Hvor lang er Oslofjorden fra Bunnefjorden til Færder? Dette har vi hatt før i dag. Tiden er ute. Jeg vil gjerne se hvor mye Anders har satset på at Kalle tar feil. Satset 25 poeng. Hva har du satset, Øyvind? 15 poeng på at Dagotto tar feil. Da kan Kalle og Dagotto snu tavlene.
Dagoto har skrevet 120 kilometer. Kalle har skrevet 150. Det riktige er 120 kilometer. Som gjør da at Kalle og Øyvind taper 15 poeng, var det det? 15, ja. Ja. Hva heter de fire evangeliene i det nye testamentet? Er det de to fortsatt? Ja, da, fortsatt de. Kalle skriver... Hvor mange poeng har vi? Satse? 14. Hvor mye har du satset på at Kalle tar feil, Anders? Du satser 1, ja. Du regner med at han klarer dette her? Ja, det er okay. Veldig skuffet. Hva har du satset på at Dagoto tar feil? 14, ja. Da vil jeg gjerne se hva Kalle har svart. Markus, Matteus og... Det begynte på Judas. Der stoppet det. Ja. Judas? Markus, Markus, Lukas, og så skulle jeg prøve å skrive Matteus, og stoppet det. Ja. Så vi har jo begge feil. Det var feil på begge, så det betyr at Dagoto og Anders tjener 1 poeng, mens dere tjener 14 poeng. Da er stillingen 51-28, så nå begynner det å bli jevnere her igjen. Kjøst. Kommer neste. Navnet Lindesnes kommer fra gammelnorsk. Hva betyr det? Pokerface. Det er godt å skrive. Hvor mange poeng har du satset på at Kalle traf feil, Anders? Et poeng. Og du har satset, Øyvind, 1 poeng. Du regner, begge to tror at motstanderen klarer det. Få se hva du har skrevet. Jeg skrev lengst syd. Lengst syd. Kalle, hva har du skrevet? Hvis det er landet slutter. Det er landet slutter, ja. Det er neset der det er landet. Jeg fikk ikke litt poeng på den heller. 29,50 er det nå. Hva heter den lengste og mest kjente broen på Atlanterhavsveien? Gode gamle. Yes. Anders, hvor mye har du satset på? Du satset 30 på at, at Kalle tar feil. Hvor mye har du satset, Øyvind? 1. Ok. Få se hva du har svart, Dagoto. Sundbom. Sundbom. Hva har du skrevet, Kalle? Averøy. Averøy, ja. Okay, nei, det riktige svaret var Storseisundbroa. Så det ble 30 plusspoeng på Anders og Dagoto, og dere fikk 1 poeng. Og det var også siste spørsmål. Og vi har sluttstillingen 80 poeng til Dagoto og Anders, mot 30 til Kalle. Yes! Yes! Eksamen, ass! Dermed er det bevist at de eldste fortsatt er raskest i quiz. Det er Dagoto og Anders som er kveldens vinnere. Vi takker for kveld her fra Norske Kystens endestasjon. Ha det bra!